Men ta en sånn Hans Olav Lahlum. Stopp, stopp. Er det ikke? Velkommen til partitimen, dere. Valgkampen er i full gang. Jeg har gitt meg selv min livs største utfordring med å stille som ordførerkandidat for Arendal SV og prøve å få tilliten til å bli bystyrerepresentant, altså folkevalgt. For det er det vi politikere er. Vi er valgt av folket, helt vanlige folk som får tillit av innbyggerne til å ta avgjørelser på vegne av innbyggerne. Men med dette så følger et stort ansvar. Og her er nøkkelordet tillit. HV-saken har blitt et symbol på nettopp hva som skjer når innbyggerne mister tillit. Årsaken til dette er at vi i Arendal for eksempel har organisert oss i et AS i noen områder i kommunen. Det betyr at viktige avgjørelser tas bak lukkede dører. Det fratar de folkevalgte makt og innflytelse, og det betyr i praksis at man fratar innbyggerne i Arendal akkurat det samme. Våre sittende bystyrerepresentanter fra SV har stått fjellstøtt i denne prosessen. De har kjempet for åpne og demokratiske prosesser, og at Arendals indrefilet skal behandles som nettopp dette. Et unikt sted som skal være tilgjengelig for alle. Vi må ta kampen mot AS-er og andre måter å organisere samfunnet på som fratar de folkevalgte makt og innflytelse. Se på sykehuset vårt, dere. Det brenner der. De ansatte må jobbe mye mer for å kompensere for dyre og mange direktører og ledere. Det tas fra de staten pasientnære behandlingen. Ingen folkevalgte kan gjøre noe med dette. Fordi at organiseringen skjer i en foretaksmodell der styret og direktørene er uangripelige, selv for helseministeren og selv for statsministeren. Dette vil SV til livs. Skrot helseforetaksmodellen og gi makta tilbake igjen til folkevalgt styring. Det viktigste for Arendal SV fremover er å ta klimakrisa på størst mulig ansvar, alvor. Og da må vi handle lokalt og gjøre forpliktende tiltak som gjør at denne, ja, vår aller største solidaritetsprosjekt tas på alvor for de generasjonene som er her nå og de kommende. SV er partiet for de som trenger politikken som mest. Vi må prioritere, og da er det barna i barnehagen, elevene på skolen og de sårbare og eldre som skal ha vår første prioritet. Vi kan ikke godta hvordan våre ansatte i helse- og omsorgssektoren har det. Hjertesaken til SV er heltid, men det må vi få til uten å brekke nakken på de ansatte. Vi kan ikke pålegge ansatte i helse- og omsorgssektoren og jobbe annenhver helg. Og først må vi da øke grunnbemanningen og på sikt realisere 6-timersdagen med reell lønnskompensasjon. Arendal skal være tilgjengelig for alle. Det skal ikke være størrelsen på lommeboka, hvor du bor eller ditt funksjonsnivå som skal avgjøre hvordan livet ditt blir, eller hvilke muligheter du har i vår kommune. Vi kjemper for et Arendal som er for de mange, og ikke for de få privilegierte. Jeg ønsker alle sammen et godt valg, og nå, helten over alle helter. Altså, er det lov å si på Sørlandet at siden jeg heier på Brann? Kanskje ikke det. Audun Lysbakken! Takk, Inger. Hei, folkens. Godt å være i Arendal igjen. Jeg skal si litt om hva dette valget handler om, men jeg har lyst til å si noe litt annet først. Fordi når vi nå møtes på det som er en demokratifest, for å forberede det aller viktigste vi gjør i vårt demokrati, som er å gå og stemme, og å bruke den retten vi har hver og en av oss til å være med og bestemme, så mener jeg at det også er utrolig viktig når vi nå går inn i denne valgkampen, at vi tar med oss
det alvor og den følelsen av utrygghet som mange kjenner på etter forsøket på et terrorangrep I Bærum for få dager siden. Og jeg håper at alle landets politikere nå kan samle seg om en politikk for trygghet for alle de som nå føler seg utrygge. I dette landet så spres det for mye hat. Det for mange som opplever seg diskriminert og hetset. Vi foreslo før sommeren, og det forslaget ligger I Stortinget nå, at det skal komme en nasjonal handlingsplan mot islamofobi og muslimhat. Og jeg håper at vi nå kan samle oss I det politiske Norge om å stille opp for norske muslimer som ber om at storsamfunnet viser fellesskap og stiller opp for deres trygghet. Å få en sånn handlingsplan på plass, og at vi kan drive denne valgkampen I den ånden. Vårt fellesskap sterkere enn hatet. I SV så bygger vi en folkebevegelse for rettferdig fordeling og miljø, og vi går inn I denne valgkampen med flere medlemmer enn noen gang I vår historie. Over 16 000. Vi går inn I denne valgkampen med tall som øker på meningsmålingene. Det fordi det en dyp folkelig uro I det her landet over særlig to ting. Det ene den økende ulikheten I makt og rikdom, der noen på toppen av det norske samfunnet stadig tar seg til rette, får mer og mer på bekostning av fellesskapet og de som har minst. Det et sterkt ønske om å ta et oppgjør med ulikhetspolitikken. Det andre klimakrisen. Hver eneste dag kommer nyhetene om nye tilfeller av ekstremvær rundt om I verden. Isbreene som smelter, klimaforskerne sine nye funn og stadige advarsler. Uroen over ulikheten, uroen over klimakrisen, gjør at det trengs tydelige og modige svar. Og det mulig å føre en politikk som får utslippene ned og får ulikheten ned. Det det vi har tenkt å gjøre, og det derfor vi I denne valgkampen snakker på inn- og utpust om klima og forskjeller, forskjeller og klima, fordi det de to viktigste spørsmålene I vår tid. Så hvis dere synes at jeg forutsigbar, fordi jeg snakker om det hele tiden, så har dere helt rett. Men vi har ikke tenkt å finne opp noe annet budskap, for det viktigere enn noen gang å snakke om klima og forskjeller, forskjeller og klima. Dette valget skal bli et klimavalg. Denne våren gikk tusener på tusener av norske ungdommer I gatene. De gikk I streik, de gjorde opprør mot mangelen på handling. Det et globalt opprør fra en generasjon som utålmodig venter på at vi skal berge fremtiden deres. Ingen ansvarlige politikere har lov til å la være å høre. Vi I den absurde situasjonen at mens nyhetene om mer ekstremt villere og våtere vær kommer, mens klimaforskerne kommer med nye advarsler, mens ungdommene våre stiller krav som det politiske flertallet ikke vil innfri, så får vi også her på Arendalsuka fra de som styrer landet stadig høre mest om hvor utrolig bra den politikken som føres Det en konkurserklæring fra en regjering som står ansvarlig for at de norske utslippene I den situasjonen hvor vi vet alt dette ikke gikk ned I fjor, men økte, mens veldig mange andre land klarer å kutte. Fra en regjering som har vært så passiv I klimapolitikken at vi ikke klarer å oppfylle Norge sine klimamål for 2020. En regjering som ifølge sine egne budsjettdokumenter ikke ligger an til å nå målene for 2030 heller. En regjering som denne våren til tross for alt vi vet om klimakrisens dramatikk, om hvor mye det haster med handling, delte ut 90 nye letelisenser til oljedirektørene. Det ungdommen krever av oss tøffere utslippskutt, 60% innen 2030. Stopp I leting etter ny olje og gass og en sterkere internasjonal
klimainnsats. SV har fremmet alle de forslagene i Stortinget, fordi vi er på lag med den generasjonen som nå gjør opprør for fremtiden sin. La oss gjøre dette valget til et klimavalg. Og når vi har en regjering som ikke handler, da blir det ekstra viktig å ha lokalpolitikere som gjør det. Da blir det ekstra viktig å stemme på Inger her i Arendal, og på Mirell i Agder, og på alle de andre SV-kandidatene som vil gjøre ord til handling, for lokalsamfunnet våre kan gjøre fantastisk mye. Vi vil at hver kommune i dette landet skal ha et klimabudsjett. Det må bli like selvsagt at du har orden på utslippene dine som at du har orden på pengene dine. Det må bli like selvsagt for alle kommuner og fylker i dette landet å ha en plan for hvordan vi skal bidra til å få utslippene ned i vårt lokalsamfunn. Med SV ved roret så har Oslo vist vei og vedtatt et sånt klimabudsjett, vedtatt ambisiøse mål og kommet i gang med en politikk som får utslippene ned. Vi vil at staten skal lage et organ som kan hjelpe kommunene med det her. Ekspertise, forståelse av hvordan man kan få utslippene ned i sine lokalsamfunn. Og hvordan gjør vi det? Jo, du fører en trafikkpolitikk som gjør at en kan satse på kollektivtrafikk og nullutslippskjøretøy. Du fører en politikk som stiller krav om at alt fra byggeplasser til andre store prosjekter i kommunen skal bygge på nullutslipp. Du faser ut de fossile kjøretøyene i kommunen sin egen flåte og innfører fossilfrie kjøretøy. Du sørger for å bruke innkjøpsmakten til kommunen til å kjøpe klimavennlige produkter i stedet for produkter som er med på å ødelegge jorden. Og du stiller de miljøkravene som gjør at vi får den teknologien vi trenger for fremtiden. For markedet kommer aldri til å løse klimakrisen. Markedet velger de tingene som lønner seg på kort sikt, mens vi er avhengig av å ta de valgene som er riktigst på lang sikt. Og da må politikken, fellesskapet, demokratiet ta makt fra markedet. Vi må styre. Vi må si at skal du drive ferge eller hurtigbåt eller buss i vårt område, så skal det være nullutslipp. Skal du ha oppdrag for vår kommune, så skal du så langt som mulig bruke maskiner som har nullutslipp. Og når modige lokalpolitikere gjør det, folkens, så utvikler vi de løsningene. Fordi SV-ere og andre fremsynte politikere på Vestlandet, for eksempel, sa at vi skal ha ferger som er fossilfrie, så fikk de elferger, satte industrien i gang med å finne løsningene. Nå er hurtigbåtene på vei. Og det fineste med dette er at det motbeviser ideen om at god klimapolitikk og god næringspolitikk står mot hverandre. For hvem får oppdragene med å bygge disse skipene? Jo, norsk industri. Hvem utvikler teknologien? Norske forskere, norske bedrifter. Sånn viser vi vei for fremtiden, for oss selv og for verden. Vi må gjøre dette valget til et klimavalg, og vi må velge lokalpolitikere som vil ta ansvar og bruke makten sin for å få utslippene ned. Er dere med på det? Ja. Og så skal vi gjøre dette valget til en folkeavstemning om den økende ulikheten i makt og rikdom. Fordi det beste med Norge står på spill. Det vakreste med Norge er små forskjeller og sterke fellesskap. Og det som står på spill når ulikhetene får øke, det er tilliten oss imellom, det sosiale limet som binder oss sammen. Når det er sånn at steg for steg, beslutning for beslutning, så er det en liten økonomisk elite som får mer makt og mer penger, så mister mange troen på at fellesskapet er til for oss, at vi blir rettferdig behandlet, at vi får som fortjent, og makt og rikdom samles på færre hender enn før. Store forskjeller er gift for et samfunn. Vi må ta vare på det beste med Norge. Og derfor så trenger vi også her lokalpolitikere som vil stå opp mot en regjering som alltid favoriserer de som har mest fra før. Det landet her, det ble bygget for de mange og ikke for de få. Grunnen til at Norge er et av de beste landene å leve i verden er at vi på mange
avgjørende punkter I vår historie, tok valg som handlet om å ta hensyn til behovene til de mange, og ikke bare de med mest penger og mest makt. Sånn fikk vi et arbeidsliv hvor ingen skulle stå med luen I hånd. Hvor folk var beskyttet av sterke fagforeninger og sterke lovfestede rettigheter. Sånn fikk vi et skattesystem hvor de med mest skulle bidra med mest og forskjeller utjevnes. Og sånn fikk vi en velferdsstat som skulle være et sikkerhetsnett for oss alle sammen de gangene vi faller. Men også en trampoline å ta sats på. Sånn at alle kan få oppfylt sine drømmer og realisert sine evner. Ikke bare barna til de aller rikeste. Det det her som står på spill. Når arbeidslivet legges om sånn at sjefene får mer makt, og det blir mer midlertidighet og løsarbeid. Når Siv Jensen har rigget skattesystemet for de rike, sånn at det blir lavere eller ingen skatt på store formuer og stor arv, samtidig som det høy skatt på vanlige folk sitt arbeid. Sånn at vi bygger ikke et samfunn på arv, vi bygger det på arbeid. Vi må verdsette vanlige folk sitt arbeid mer enn de rike sin skyhøye arv og store formuer. Og det dette som står på spill når de slipper velferdsprofitører og kommersielle giganter inn I velferdsstaten vår og privatiserer de verdiene vi skal leve av sammen I fremtiden. Vi vil ha en velferdsstat hvor hver eneste krone av skattebetalernes penger og det foreldrene betaler inn til barnehagen og de eldre til eldreomsorgen går til det, til god omsorg til de eldre, til trygge barnehager for barna våre. Til barnevern for de mest utsatte. Og ikke en krone til å bygge formuer for noen få, eller gå til oppkjøpsfond, eller ende I skatteparadiser I utlandet. Og derfor vil vi at dette valget skal være et oppgjør med privatisering og profitt, og vi vil ha satt en stopper for profitt I velferden I landet vårt. God velferd, det får vi ved å satse på mennesker og ikke markeder. Det noen som tror at vi får god velferd med privatisering og profitt, for eksempel. Eller ved såkalt effektivisering, eller andre av... jeg tror høyresiden har flere ord for kutt enn inuittene har for snø. Det kalles alltid et eller annet annet. Effektivisering, modernisering, innovasjon... Men som regel handler det om det samme. Kutte på goder og tid og ressurser til de som skal gjøre de viktigste jobbene I velferden vår. Vi vil gjøre motsatt, for vi vet at god eldreomsorg og gode barnehager og gode skoler, det får vi ved å satse på de som skal gjøre jobben. Og derfor så vi et parti som vil gjøre dette valget til et valg om å ta ansvar for og stille opp for bussjåførene og vaktmestrene og helsefagarbeiderne og sykepleierne og lærerne og barnehageassistentene og barnehagelærerne og sosionomene og alle de som gjør en fantastisk innsats for innbyggerne hver eneste dag. Hvordan gjør vi det? Jo, for det første så slutter vi å privatisere de bort. For det andre så tar vi et oppgjør med den deltidsukulturen som preger kommune-Norge I dag. Det en skam at så mange arbeidsfolk særlig kvinner, I kommune etter kommune, bare får tilbud om små stillingsprosenter. Med den utryggheten det medfører. Utrygghet for om regningene kan betales. Med den usikkerheten det medfører. Usikkerhet for når du kan være med barna, når du skal fri, når du skal være på jobb. Dette det mulig å løse. Og kvalitet I eldreomsorgen og velferdstjenestene, det får vi hvis vi løser dette. Da blir det mer forutsigbart hvem som på jobb. Da blir det oftere at du møter det samme kjente ansiktet. Det bør ikke velges en eneste ordfører I dette landet til høsten som ikke vil ta et oppgjør med deltidsukulturen I kommunene. Og mange rødgrønne kommuner har vist vei. Det fullt mulig. Det et spørsmål om politisk vilje. Og så må vi satse på tillit. Tillit
istedet for overdreven kontroll og testing og markedsmekanismer som blir trukket ned over hodene på offentlige ansatte i dag. Alt fra vaktmesterne som oppdager et problem, men ikke får lov til å løse det fordi de har sendt inn en eller annen bestilling til kommunen sin bestiller-utførerorganisasjon. Eller læreren som må gjennomføre flere tester til tross for at hun vet hva ungene har behov for, til tross for at hun trenger tiden til det viktige i skolen, nemlig møte mellom lærer og elev. Eller sykepleierne og helsefagarbeiderne i hjemmetjenestene som blir styrt av stoppeklokken i stedet for å få lov til å bli styrt av sitt eget faglige skjønn. Vi trenger tillitsreformer i norske kommuner. Vi trenger mer frihet til fagfolk. Vi må stole på at de som er nærmest ungene og de eldre og de som trenger velferden, også er bedre til å vite hva de har behov for enn byråkrater og politikere langt borte. Mer tillit i kommunene våre. Og så er det tid for å utvide velferden vår. Pengene i dette landet kan ikke lenger sløses bort på skattekutt for de rikeste. De må brukes på sterkere fellesskap. Vi trenger økt bemanning i omsorgen. Og vi trenger en satsing på en skole hvor alle barn kan lære, lykkes og trives. Det er altfor mange barn som ikke opplever det i den norske skolen i dag. Tenk på han lille gutten som har problemer med å sitte stille bakerst i klasserommet. Hva slags skole trenger han? Tenk på hun lille jenten som kommer på skolen uten matpakke. Hva slags skole trenger hun? Tenk på han som kommer uten å ha gjort leksene fordi foreldrene ikke kunne hjelpe med leksene den dagen. Kanskje fordi skiftarbeidet eller turnusarbeidet var sånn at det ikke var hjemme når leksene skulle gjøres. Kanskje fordi mamma ikke snakker norsk. Mange grunner. Vi må lage en skole med plass til alle barn. Og derfor vil vi gjenreise respekten for praktisk læring i skolen. Vi vil ha mer tid til praktiske fag. Derfor er det på tide med gratis mat i skolen, sånn at alle får spise sunt. Derfor trenger vi fysisk aktivitet i skolen, så alle får bevege seg. Derfor bør vi flytte hjemmeleksene fra hjemmet og kveldstiden inn i skolen, så øvingsarbeidet kan gjøres med lærer til stede. Og derfor bør SFO bli gratis, sånn at alle barn får være med, og ikke noen må gå hjem på grunn av foreldrenes lommebok. Vi må ta et oppgjør med Forskjells-Norge. Det er Forskjells-Norge hvor vi setter rekorder i antall milliardærer, samtidig som vi har over 100 000 barn som vokser opp i fattigdom. Det er Norge hvor mange kommuner i dag sørger for at de eneste barna som ikke får glede av økningen i barnetrygd, er de aller fattigste. Vi trenger kommunepolitikere som vil slåss for de som har minst, som vil slåss for fellesskapet, og som vil stå opp mot en samfunnsutvikling hvor en liten elite får stadig mer på bekostning av resten av oss. Hvis dere vil ha sånne folkevalgte, så skal dere stemme SV ved det her valget. Et parti som vil stå opp for de mange, ikke for de få, for framtid, ikke forurensing, og for mennesker, ikke markeder. Vi bygger en folkebevegelse for miljø- og rettferdig fordeling, og dere er invitert til å være med. Godt valg, og takk for meg. Likte dere det dere hørte? En stor takk til Audun Lysbakken som er her i Arendalsuka. Jeg er så stolt av å være arendalitt i dag. Er det flere som er stolte? Hele Norge er i Arendal i dag. De er i vår region, verdens fineste region, Aust-Agder og Vest-Agder, Agder. Stor takk, Audun, for at du kom og besøkte oss nå. Mitt navn, det er Mirelle Høie Berntsen. Jeg er fylkesordførerkandidaten til SV i Agder. Og vi må snakke fort, og vi... Jeg vil dere skal lytte. Fordi vi har ikke mye tid på oss. De aller, aller viktigste personene som er med i dette valget,
Det dere. Det dere. Det fagforbundslederen. Det den arbeidsledige. Det studenten. Det deg som syk. Det deg som har det bra. Det deg som ikke har det noe bra. Det deg som engasjert. Det deg som ønsker deg noe. Det dere som de 300 000 innbyggerne i det nye Agder vi skal bygge sammen nå. Og kanskje noe av det aller viktigste dere kan gjøre nå, det å bestemme dere for om vi skal bli et Agder som blir kaldere, mer kynisk, eller et Agder som blir varmere og inkluderer og får med seg alle sammen. Noe av det som provoserte meg mest med partilederdebatten på mandag, det var ikke deg. Det var bra. Du gjorde en bra jobb. Det som provoserte meg var på vei inn til partilederdebatten sto det en fantastisk gjeng fra besteforeldrenes klimaaksjon. De sto helt stille og skrev om klima. De sa ikke et ord, men de sto der. Det besteforeldrene våre. Vi ser ungdommene våre. De i opprør. Og de sier, vi må gjøre noe, og vi må gjøre noe nå. Vi står midt i klima- og miljøkrisen. Og hva det regjeringen vår gjør? De stemmer ned det ene klimatiltaket og miljøtiltaket etter det andre. Jeg lover at hver dag, når vi nå går inn i Agder, så skal jeg stå på og snakke klima og miljø. Fordi arealene våre blir spist opp av E18 og E39. De vil fjerne drikkevannet i Mandal for å bygge E39. Jeg synes det ganske vilt i den tiden vi lever, at en motorvei skal prioriteres om for drikkevann. Vi ser E18-saken her i Arendal, hvordan vi har kjempet med den og mistet bymarka vår. Det flott med ny vei, og det vil vi ha. Men vi må ta vare på arealene våre, og vi må ha en helhetlig forvaltning. En forvaltning som bærekraftig og ta vare på det vi har. Vi helt nødt til å gjøre det nå, og vi kan. Men vi trenger politikere som tør å ta de beslutningene og dytte de andre i den retningen. Og vi må ha videregående skoler som tar vare på all den flotte ungdommen vår. For det mange av de. Og jeg vet det mange som ønsker å komme seg gjennom skolen og bli noe. De har drømmer, men så blir de stoppet på veien. Fordi det lett å miste motivasjon når man generasjon, prestasjon. For det det dere blir kalt i da, dere unge. Jeg ser på dere unge, det mange unge her. Og det dere som skal ta over Agder. Det dere som skal bestemme hva slags framtid vi skal ha. Og da det ikke jeg som viktig som politiker. Det ikke, vi ikke så viktige. De viktige dere. Og dere må love meg å komme og banke på døra. Dere må si, Mirell, vi trenger hjelp til å få til den framtiden vi vil ha. Du skal hjelpe oss, du skal høre på oss. Og dere som bor i Agder, dere skal stille krav til oss politikere. For det ikke vi som skal bestemme framtiden deres. Dere skal bestemme framtiden, og vi skal gjøre det sammen. Og hver dag, hvis vi jobber sammen, så får vi det Agder vi ønsker oss. Et grønnere, et varmere, et inkluderende Agder, hvor vi står sammen hver eneste dag. For Agder, vi skal bli det beste fylket i hele Norge. Ikke engang Hordaland skal slå oss. Vi så heldige å ha hele Norge i Arendal nå, og det jo bare fantastisk. Og nå kommer Inga Marte Torkildsen, vår stjerne, tidligere statsråd og skolebyråd i Oslo i dag. Kjære Inga Marte Torkildsen, velkommen! Hvor har du gjort av den rød-oransje skjorta di, Audun? Se på oss, da. Hei! Utrolig hyggelig å se så mange folk som har møtt opp. Og takk for at vi får lov til å... det noen fra Arendal her, egentlig? Ja, det noen! Takk for at vi får lov til å låne byen deres, da. Det veldig inspirerende å få lov til å komme. Jeg har blitt bedt om å si noe om tillitsreform, men kan jeg bare si to ord litt overordnet først? Ja, jeg gjør det. Fordi for meg da, så jeg tilhører SV som veldig opptatt av at alle må forstå den enorme krisen vi egentlig inne i. Det to kriser, ikke sant? Det klimakrisen, og så det forskjellskrisen eller ulikhetskrisen. Og begge de to det helt nødvendig at vi gjør alt for å kunne løse. Det et internasjonalt globalt spørsmål, det et nasjonalt spørsmål, og det et lokalt spørsmål.
Og det å være her og representere hovedstaden, det kjenner jeg også en stolthet ved. Fordi at noe av det vi har satt oss som mål, det jo nettopp å gjøre en del av den jobben som vi ser at regjeringen dessverre ikke gjør. Men kommunene nok nødt til å gjøre den jobben. Og vi vil gjerne samarbeide med dere, om det Arendal eller andre kommuner som her på Sørlandet, eller hvor det måtte være, for at vi skal kunne klare å vise at det mulig å komme oss ut av den krisen som vi står oppe i. Men det nødvendig at vi da handler lokalt, det gamle slagordet. For klimaendringene skal, eller klimaproblemene skal ikke overlates til noen andre et annet sted, til en annen tid. Det vi som nødt til å gjøre det. Og det bare så grunnleggende alvorlig for vår eksistens at vi må sette alle kluter til. Og da har vi lagt fram den mest ambisiøse klimaplanen. Altså den twitteres om internasjonalt. Fordi vi i 2030, når de barna som går inn skoleporten neste uke, begynner på videregående, så skal vi være klimaneutrale. Det en kjempejobb. Men vår miljøbyråd, som kommer fra et parti vi samarbeider med, nemlig Miljøpartiet De Grønne, Lann-Marie Berg, hun opplever drapstrusler og trusler og hets hver dag. Det ikke akseptabelt. Og da må vi som politikere, alle vi må gå foran og vise at vi virkelig mener det her, og at vi tar den kunnskapen på alvor som vi nå har, og at ikke vi setter forskning til side. Og så må vi sammen bygge allianser, og så må vi stå opp mot det. Men vi må også vise at det å lage en klimavennlig by, det også en bedre by å bo i for alle mennesker. Særlig for barn, for folk som utsatt for luftforurensing. Men det bra for absolutt alle mennesker. Og jeg som har ansvar for skolen, jeg også veldig opptatt av at skolen må sette ungene i stand til å løse klimaproblemene. Mens hvis vi fortsetter med en sånn test-prestasjonsorientert skole, som bare måler snevre på snevre parametre, så klarer ikke vi å få de kreative ungene ut i den andre enden, som blir satt i stand til å løse, til å tenke innovativt om hvordan klimautfordringene faktisk skal løses. Og den debatten kommer jeg nettopp fra nå med Jan Tore Sanner blant annet, og jeg skal over på Dagsrevyen etterpå og diskutere noe av det. Det helt nødvendig at vi også da klarer å forandre, for eksempel hvordan skolen er. Og så det utrolig viktig at vi klarer å gi barna våre en skikkelig trygg oppvekst. Nå ser jeg på politiet. Fordi at jo mer utrygghet vi skaper, og jo større forskjeller vi skaper, og større barnefattigdom vi får, jo mer får dere å gjøre. Så det å virkelig bekjempe forskjeller hver eneste dag, skape inkludering, gjør at barn finner en mening med livet, at de opplever at det plass til dem i samfunnet, og at det varme voksne som bygger tillit og relasjoner til dem, og der hele tiden, det helt ufattelig viktig. Så det vi gjør da, når vi bygger ut barnehager, som vi gjør nå i stort mån, blant annet i områder hvor det ikke var lukrativt, da kommunen ikke bygde, men også det vi gjør med gratis aktivitetsskole, som SFO, hvor vi får opp deltakelsen. Ja, det helt vanvittig. På noen av skolene våre har vi vært under 30% deltakelse. Så ble det gratis, ble det 100% over natta. Det bare på grunn av økonomi. Det fordi det gratis. Men noe av det som også ligger mitt hjerte veldig nært, og SVs hjerte veldig nært, det tillitsreform. Jeg kunne snakke mye om det når det gjelder skole. Jeg skal ikke gjøre det nå, jeg skal ta et annet eksempel. Selv om vi nødt til nå å gi lærerne økt tillit og økt handlingsrom, og også alle de andre faggruppene. Fordi byråkratiseringen og den voldsomme kontrollen av fagfolk, den går så langt at folk mister motivasjonen til å gjøre jobben sin. Det egentlig veldig, veldig alvorlig. Men jeg har lyst til å ta et eksempel fra et annet område enn skole. En far jeg møtte, som fortalte at han strevde veldig. Hans sønn strevde veldig, og han hadde også et annet barn, og han var alene. Og han ville ha hjelp, så han gikk til legen som sendte han til BUP, som barne- og ungdomspsykiatrien. Og det de gjorde, og det ikke på grunn av at fagfolk kjipe, men det fordi systemet sånn, det var å utrede ungen med tanke på ADHD, for det var det som var på en måte inn. Så de brukte masse tid og ressurser på å utrede om ungen hadde ADHD. Og så kom de til at ungen hadde ikke ADHD. Og så ble de sendt ut. Fortsatt ikke fått hjelp. Og han ble ganske bekymret av denne pappaen etter hvert, fordi at ungen hadde veldig mye energi da, og var veldig krevende for han. Så at etter hvert så ble han litt redd for at han ikke skulle klare å være en god far. Så han gikk til barnevernet. Så spurte han om hjelp.
Og han opplevde at barnevernet møtte han med et veldig kritisk blikk. Du nå egentlig en god nok far da? Det var sånn han opplevde. Det ikke sikkert de mente det sånn, men han opplevde det sånn. Og så utreda de på en måte det, for å finne ut av han en god nok far. Og så kom det til at han var jo en god nok far, så hva gjør han egentlig her? Og han ble sendt ut med enda flere papirer, men ingen hjelp. Og vet dere hva? Hvis dere har vært avhengig av velferdsstaten vår, har vært hjelpetrengende noen gang, og spesielt innenfor ting som ikke du bare kan sette en enkel diagnose på, fordi det er sånn liksom, for da står det i legehåndboka at da må det være det. Har dere vært det, eller vært pårørende, som jeg i sånne systemer, så hadde dere vært like engasjerte som meg, eller håper jeg dere like engasjerte som meg, for å få gjort noe med dette her. For det helt ødeleggende. Det gjør at fagfolk ikke får muligheten til å være gode fagfolk og hjelpe innbyggerne våre. Det gjør at innbyggerne våre føler avmakt og at problemene blir større. Det dyrt, fordi vi bruker da ressursene på å hjelpe folk når ting har gått alt for langt, og problemene har tårnet seg opp, og noen har til og med blitt syke i mellomtida. Og det virker så avskrekkende på fagfolk og deres mulighet til å gjøre jobben. Så tenker kanskje mange, ja, du svartmaler. Men jeg gjør ikke det. Og dette her et tema for alle fagforeningene. Det kalles ofte New Public Management. Og det innebærer at man ikke har tillit til fagfolka, men at man heller ikke egentlig tar innbyggerne på alvor. Vi blir brukere, men vi blir brukere på systemets premisser. Vi får ikke mulighet heller til å ha innflytelse på hva som egentlig skal skje. Så en av mine store inspiratorer er også SV-er, hun heter Birgit Valla, har utviklet Stangehjelpa i Stange kommune. Dere er nødt til å bare se til henne, det vet jo dere. Det hun har gjort, hun har sagt at sånne systemer kan vi ikke ha. Hun er psykologspesialist. Vi må jo møte innbyggerne på deres premisser. Og så må vi sørge for at vi har kompetansen som innbyggerne våre trenger. Så når de kommer, så spør vi, hva er viktig for deg? Hva er viktig for deg? Du vet jo best hva som er viktig for deg. Kanskje ikke du vet akkurat hva du vil ha, men du vet hva som er viktig for deg, og du vet om hjelpen kjennes god eller dårlig. Men tør vi å stole på innbyggerne såpass? Tør vi å stole på fagfolka våre, sånn at de faktisk i det menneskemøtet det kan finne ut sammen med innbyggerne hva det som skal til for at hjelpen skal bli virksom? Og jeg mener ja. Selvfølgelig må vi det. Men det de også gjør da på Stange, i stedet for å bruke alle ressursene på å utrede, sette diagnoser, fatte vedtak, så måler de effekt. De spør innbyggerne, fungerer det vi gjør? Og hvis det fungerer, supert, da fortsetter vi med det inntil det ikke trengs lenger. Fordi de leiter etter folks ressurser samtidig. Ikke hva som feil med deg, men hva kan du bidra med? Hva kan du gjøre? Myndiggjøring av folk, og ta dem på alvor. Og hvis det ikke fungerer, så slutter de med det. Og da har de klart å hjelpe 80% flere for 20% mer ressurser. Og nå har vi i Oslo begynt på noe vi kaller for Oslohjelpa, som nettopp handler om det. Å gå fra byråkratier, utredninger, kontroll, dokumentasjon, som drukner fagfolk, tar fra dem motivasjonen, og som gjør at innbyggerne våre føler seg ofte ganske tråkka på, for å si det som det er. Og det er jeg veldig spent på. Jeg håper at Oslohjelpa da skal bidra til både å hjelpe fagfolk til å gjøre jobben sin, for de skal også være lett å få tak i for fagfolk som føler avmakt, sånn at de kan få hjelp i situasjoner, hjelp til å reflektere, finne ut av hva funker og hva må forandres, men da må man også ha en ærlig prat om det som ikke fungerer. Og det er også noe av det skumle i dagens New Public Management-baserte system. Fagfolk blir mer opptatt av å ha ryggen fri for ikke å bli tatt av kontrollinstansene. Framfor å faktisk tørre å tenke utenfor boksen, være kreativ og finne løsninger sammen med innbyggerne. Og jeg mener at velferdsstatens rykte i fare. Ikke bare rykte, men hvordan velferdsstaten kjennes i fare. Og velferdsstaten, venstresiden, må være mest kritisk til velferdsstaten. Faktisk, fordi vi elsker den så høyt. Fordi det verktøyet vårt for å bekjempe sosial ulikhet sammen med skattesystemet. Og hvis folk mister tilliten til velferdsstaten, så mister vi et veldig viktig verktøy for å utjamne forskjeller og skape fellesskap. Det limet i samfunnet som står på spill. Og derfor det så viktig at vi lykkes med en tillitsreform som gir igjen tillit til fagfolk, men også til innbyggerne når de brukere, og det jammen meg oss alle sammen.
Så tusen takk for meg. Vi står på. Vi gir oss aldri, og vi skal vinne valget. Takk. Skjønner dere hvorfor denne dama her bare er min ultimate favoritt? Dette er en dame som har tatt sin ideologi ut i praksis. De har fått til det røde og det grønne. Det er nesten sånn jeg blir så rørt inni meg, for jeg vet at dette betyr så utrolig mye for så mange. Og man har fått det til i Oslo. Og vi skal hver dag jobbe. Dere har satt så godt eksempel, og vi er evig takknemlige for dere har vist at det faktisk går an. Og det med tillit, åh, det er tusen takk, Inga Marte. Takk. Takk selv. Det var utrolig flott å se så mange kom. Og det rødgrønne prosjektet som jeg er utrolig stolt av å ta del av, det må vi virkelig presse på for å få til. Vi skal breie ut politikken og vise at det er SV som har det røde og det grønne i hele identiteten, i hele DNA-et vårt, og det får til så mye, og det Inga Marte og de i Oslo så fantastisk strålende eksempler på. Nå er det klokka 8, så skal vi ha valgkampskickoff på Lille Andevinge. Det sies at det er litt sånn mannsdominert i politikken, og at det, i SV så er det litt sånn eldre folk. Nå er det altså 4 kvinnelige ordførerkandidater under 40 år som skal presentere sin politikk. Dere er hjertelig velkomne. Og viktigst av alt, uansett hva man stemmer, uansett hva man tror på, bruk stemmeretten. Det er uendelig viktig for demokratiet. Stemmer man, så er man med å bestemme. Godt valg!